Hvem er det? Jeg ser det. Ja, hvem er det? Klarer du ikke å se det? Er det Tuva? Ja. Hva du sier Tuva? Pua. Hva må Tuva i lag med? Onkel? Janne. Ja. Åh, hvem det er? Pappa. Nei. Onkel Janne. Ja. Ser vi hvem andre som er der? Nei. Det er Tuva og Arja. Pua Arre. Ser vi hvem det er? Sett og onkel. Hvem er det? Onkel? Janne. Hvem han er i lag med? Og Arja? Ja. Skal du gå? Ja. Ser du ikke hvem det er? Hvem er det? Husker du ikke hvem det er? Puffe der. Mm. Og der. Det er der. Ja. Der er det. Hvem er det? Ser du hvem det er?